Hei igjen, og hjertelig velkommen til Evangeliesenter TV. Du ser på forbønnstimen. På Evangeliesenteret så har vi valgt å lage en litt annerledes forbønnstime. Det vil si at vi har med vitnesbyrd om hva Gud gjør i menneskers liv, samtidig som vi ber, samtidig som det er mennesker som kan ta din telefon. Og det kan du da også. Du kan ringe inn. Det er herlige mennesker med lang erfaring som kan be for deg, som kan ha en fin samtale med deg. Du kan sende SMS, du kan maile, og du kan også skrive brev. Og takk for alle dere som skriver inn til oss og mailer inn og gir tilbakemelding om at dere har opplevd Guds nærhet gjennom programmene. Jeg har med meg tre gjester som jeg gleder meg over å ha med meg i studio. Det er Annelise Gulbrandsen, velkommen. Takk. Annelise Thomsen, velkommen. Takk. Og som jeg sier det riktig, Elin Strømme Andersen, velkommen. Takk. Det var riktig. Da har jeg fått presentert tre fantastiske damer som skal være med og be for deg der hjemme. Og jeg må bare si, jeg har hatt forventning i mitt hjerte, og jeg har en forventning til dette programmet. For jeg vet at Guds kraft og Guds ånd, som er allesteds nærværende, skal i løpet av dette programmet røre ved hundrevis av hjem. Kanskje tusenvis. Og du som sitter og ser, du skal bruke den timen nå til å ta imot av Guds kraft. Og helt å begynne med skal du få et enkelt vers fra Salme 36, som jeg selv fikk i dag tidlig. Og det står i Salme 36, vers 8. Hvor dyrebar er din miskunnhet? Gud, menneskenes barn søker ly i dine vingers skygge. De blir rikelig mettet av det gode i ditt hus, og av dine gleders strøm gir du dem å drikke. For hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. Nå skal vi ha 50 minutter sammen, hvor vi skal søke ly hos Herren. Vi skal søke inn til hans vingers skygge, og så skal vi søke og få drikke av hans kilder. Det er målet, og så skal vi ha noen bønnestunder her i studio. Og vi skal løfte fram de bønneevner som har kommet inn. Men vi skal gjøre som vi pleier å gjøre, til å begynne med Annelise Gulbrandsen. Først, mange som ser Evangeliesenteret vil kjenne deg igjen. Men det er alltid mange som ser våre programmer som ikke er vant til å se Evangeliesenteret. Og du er vel den, hvis jeg ikke tar feil, er du den første jenta som kom inn på Evangeliesenteret? Ja, jeg kom opp til Evangeliesenteret i 1985. Da startet de det første jentesenteret oppe på Elvesusetet, oppe i Finnskogen. Det var liksom 5 mil langt inn i Finnskogen. Og da gikk en buss en gang i uka. Så det var, men Gud hadde sin plan for mitt liv der. Så jeg fikk et møte med Jesus, og hele livet mitt ble forvandlet. Og for oss som kjenner deg, så vet vi at det er et sterkt vitnesbyrd, men det er mange som ikke kjenner historien, og vi skal ikke dvele masse ved det, men du skal få lov til å fortelle litt om hvordan livet ditt var før, når det var mørkt, når det var uten håp, til det ble håp, Annelise. Ja, jeg levde. Det begynte egentlig med at jeg ble misbrukt som barn. Fra jeg var 4 år gammel. Og det livet, det jeg ble påført den gangen, det fiksa ikke. Så jeg løp ut til mennesker som brydde seg om meg. Som så meg. Og da ble jeg fangen i rus. Nå er jeg såpass gammel at det er mange år siden. Jeg er jo 71 år nå. Så nå er det mange år siden. Jeg har vært nykter og frelst i over 30 år. Så jeg må bare si det at det livet som jeg levde den gangen, det er helt forferdelig, altså. Jeg levde et liv i fornedrelse. Jeg levde på gata i prostitusjon. Jeg levde i nederlag. Det var aldri noe håp. Kjære Jesus. Men så ble jeg allikevel gift midt oppi det. Med en som satt veldig mye, han satt 13 år inne i fengselet. Men jeg fikk barn, og i dag, eller for noen år siden, så døde de barna mine i overdose. Jeg har 2 jenter som er døde i overdose. Kjære Jesus. Og til slutt så døde mannen min også i overdose i fengsel i Kristiansand. Og jeg så egentlig ikke noe håp. Men jeg tror på grunn av mine foreldre som ba til Gud for meg,
så tror jeg det at jeg fikk lov, har fått lov til å leve. På grunn av at jeg ble bedt for. Og så var det så ille at jeg tenkte, nå orker ikke jeg leve lenger. Så satt jeg med sprøyta i handen og tenkte, samlet sammen alt jeg hadde av rusmidler. Og så tenkte jeg det at nå tar jeg bare den overdosen, og så vil jeg ikke mer. Så i det jeg skulle til å sette den sprøyta, så fikk jeg høre en stemme som sa, min nåde er nok for deg, Annelise. Så skvatt jeg til inne i rommet. Jeg satt på kjøkkengolvet. Så hørte jeg, tre ganger hørte jeg, min nåde er nok for deg, Annelise. Og så har jeg jo hørt om Jesus, egentlig nesten fra jeg var liten. Så tenkte jeg, dette må jo være Jesus, ellers begynner å gå rundt i huet på meg. Og så hørte jeg plutselig, Ludvig Carlsen. Ludvig Carlsen, ja nå... Nå er det i hvert fall helt noe galt. For nå hører jeg stemmer også. Og hører navn også. Ja. Men jeg fikk selvfølgelig tanker fra Jesus, for det var han som kalte på meg. Ja. Så jeg tok telefonen, og så ringte jeg til Philadelphia i Kristiansand. Og så var det Egil Svartdal, han som er TV-prest. Han tok telefonen. Og så sier jeg, tør ikke si hvem jeg var, for jeg var så utskjemt i byen. Så sier jeg det at... Jeg lurer på om du kjenner noen mann som heter Ludvig Carlsen. Ja, det gjør jeg, sa han. Og du kan få telefonnummer, sa han. Så fikk jeg telefonnummer, og jeg ringte meg i gang til Ludvig Carlsen. Han tok telefonen meg i gang. Og så sa jeg det, jeg skjønte jo ikke hva han var for noe, eller hvem han var, eller noe. Så sa jeg, jeg skjønner en ting, at du må være en kristen mann, sa jeg. Kan du være så snill og be for meg, sa jeg. Så vet jeg ikke hva jeg sa om meg selv, men... Jeg fortalte kanskje litt om meg selv, men han sa i hvert fall det til meg. Jesus. Nå skal du få hjelp, jenta mi, sa. Så varmet det mitt hjerte så, at jeg sank bare ned. Han fikk mitt navn, og han fikk telefonnummer hjem til mine foreldre. Og jeg la på, og han, de lovte å kontakte meg igjen. Men når jeg hadde lagt på, så var jo ikke jeg blitt... Jeg var jo ikke blitt noe forandret, jeg var jo ikke blitt frelst eller noen ting. Jeg var jo like hekta og sånn. Og i hvert fall så gikk jeg ut til mine venner, de i rusmiljøet. Og jeg var vel vekk i cirka en måneds tid. Så kontaktet min far meg. Så sa han det at du må snart komme hjem, sa han, når jeg hadde ringt da. For det at jeg ringte fra evangeliesenteret, sa han. Og så tenkte ikke jeg noe mer på det der, men så... Plutselig, når jeg satt der med alle disse rusmisbrukere, så reiser jeg meg opp. Så sier jeg, nå skal jeg på evangeliesenteret. Hva er det for noe, sa de? Nei, jeg vet ikke, sa jeg. Jeg skal bare der, sa jeg. For jeg har lyst til å bli nykter, sa jeg. Så jeg skal bare der. Ja, de skjønte ingenting, og ikke skjønte jeg noen ting heller. Men i hvert fall så kom jeg hjem, og faren min kjørte meg opp. Til Finnskogen, og der ble jeg, skal jeg si det en ting så langt inn i skogen. Jeg ble der i 2 år. Ja. Men de 2 årene de trengte, og jeg opplevde Jesus så sterkt hele tiden. Vi hadde ikke noe TV da, vet du. Nei. Det var bønn, og det var sang, ja. Og det var oppmuntring hele tiden. Ja. Og da var det datteren til Ludvig Carlsen som var bestyrer, til Laila Halvorsen. Og så mannen, jeg husker ikke akkurat hva mannen hette. Men i hvert fall så var det de to som var bestyrer der. Og jeg var der helt til jeg hørte. Jeg hørte en stemme som sa til meg, nå la du din tjenerfar herfra i fred. Og da reiste jeg på Bibelskolen i Philadelphia i Oslo. Så det var en liksom litt sånn fantastisk. Om mitt liv i det mørke. Men hvordan jeg kom til evangeliesenteret. Og uten, jeg må jo si selvfølgelig, at Jesus, det er på grunn av Jesus. Men allikevel, så hadde jeg aldri klart å leve, tror jeg. Hvis ikke jeg hadde fått hjelp av evangeliesenteret. Det er på grunn av evangeliesenteret jeg har blitt bevart i 30 år, vet du. Fantastisk. Det er det fellesskapet jeg har hatt i evangeliesenteret. Og nå bor jeg jo selvfølgelig ute, og har det veldig bra. Og jeg har fått nye venner, og det er ikke noe problem å flytte ut, altså. Nei, jeg har det bare så bra. Jeg leier av Jørn Strand, vet du. Ja. Så jeg har det veldig, veldig bra, vet du. Så han synger jo stadig den der sangen. Er det rart at jeg er glad? Så jeg bare kjenner at det brenner i mitt hjerte. Å, jeg er så glad for det jeg er frelst.
Jeg er så glad for det jeg har fått et nytt liv. Jeg har jo de to barna mine som døde i overdose. Jeg kjenner ingen sorg, men jeg kjenner savnet. Av og til så kjenner jeg på savnet. Men samtidig så har jeg bare bestemt meg for å leve alene sammen med Jesus. Jeg har bare bestemt meg at jeg skal ikke ha noen mann. Men jeg skal leve for Herren og gi, har gitt hele livet mitt til Jesus. En fantastisk sterk start på en forholdssending. Jeg må si at jeg er rørt og klarer vel nesten ikke å holde tårene tilbake, Annelise. Samtidig er det en begeistring. Og vi som ser deg rundt på stevnene, det er vel få som holder så brennende både kollektrekner og vitnesbyrd som deg. Og det er vel sånn at noen ganger så ser vi eksempler, og du sier jo om det om deg selv også, at ja, Gud reiser opp det som på en måte hadde gitt opp, ikke var noe mer. Ja, det er sånn det. Det er sånn det, for det var ingen som hadde, selvfølgelig, men jeg tror ikke det hadde tatt lang tid etterpå at jeg hadde dødd. Det er bare helt sikkert. Og hadde ikke vært for evangeliesenter, så hadde jeg vært død. Og selvfølgelig, Jesus, det er ikke det jeg sier. Men jeg har bare et så fantastisk liv. Og jeg reiste noen år for evangeliesenter som evangelist. Men nå reiser jeg bare for Herren, altså. Ja. Så nå preker jeg der Herren åpner dører. Ja. Og jeg er kjempeglad. Men han sa det, Jørn Strand, du må være med meg på teltmøtet, sa han. Så skal jeg ned til Kristiansand og være med på teltmøtet der. For hver gang du preker, så blir folk frelst, sa han. Ja, takk og lov, sa det jo derfor. Vi stiller oss frem, sa han. Det er det. Det er sånn. Det er sånn. Sånn er det. Sånn er det. Og vanligvis så pleier jeg å vente litt ut i sendingen før jeg sier det jeg gjør nå. Men jeg kjenner i mitt hjerte at jeg ikke skal vente denne gangen. For den evangelisten i deg skal nå få lov til å være med og be. For jeg vet det sitter folk og ser dette programmet, kjære søstre som er her nå. Nå skal vi være sammen, og så skal du lede oss i en bønn, og så skal du som ser programmet nå, som allerede kjenner at, oi, her er det noe som jeg skal ha tak i. Her er det noe som skal løse meg. Jeg sitter med brev her, Annelise, som mennesker som er i rus, mennesker som har tatt imot Jesus, men som ikke er løst, og som trenger å bli løst, og som trenger å være med i en bønn, om å rope til Jesus om å bli fri. Ja. Det skal du få gjøre, og de som vil ta imot Jesus for første gang i sitt liv, skal få lov til å nå gjøre det når du ber en bønn og leder oss i bønn. Ja. I Jesu navn. Kjære Jesus, vi takker og lover deg, Herre. Vi bare priser deg at vi får lov til å vende oss til deg, Herre. Takk for at vi slipper å vende oss til mørkets makter. Men vi kan vende oss til deg, Jesus. Halleluja. Nå har jeg lyst til å be for disse menneskene som har ropt om hjelp. Ja. Som har tatt imot deg, men de er ikke løst og de er ikke fri, Herre. Men jeg binder den der djevelske rusen i Jesu navn. Ja. Å, vi bare ber deg, Jesu navn. Du løser dem ut. Du setter dem fri, Herre. Å, for du er løseren fra Golgata, Herre. Å, så ser du hvis det er mennesker, Herre. Som ønsker å gi sine hjerter og liv til deg, Herre. Så må du bare ta dem imot, Herre. Så vil du frelse dem, Herre. Så vil du løse dem, Herre. Så vil du sette dem ut i frihet, Herre. Å, vi bare ber, Herre. Å, vi bare takker deg for fullkommen seier, Herre. Å, vi bare priser deg, Herre. Takk og lov. Vi forventer bønnen svar fra deg, Herre. I Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk skal du ha, Annelise. Jeg virker å be så veldig lange bønner, jeg da. Jeg er litt mer kort og rett på sak. Det er godt nok. Ja, hvorfor skal det være så langt? Nei. Det handler om å si ja, lærte jeg som ung. Er det ikke sånn, Annelise Thomsen? Det handler om å si ja. Velkommen til deg også. Takk. En fantastisk start. Du blir med oss videre, Annelise. Takk. Du blir med videre. Vi skal be videre i programmet også. Velkommen til deg, Annelise Thomsen. Takk. Du er egentlig dansk. Men, nei, jeg er norsk. Nei, du er norsk, men du bor i Danmark. Ja. Sånn var det. Sånn var det, ja. Jeg er 100% norsk. Ja. Og bor i Danmark nå over 40 år. Og er gift. Jeg er gift med naturmann. Ja. Som er naturguide, og han ser mer naturen enn han ser meg mange ganger, synes jeg. Men han er en god mann. Og så får jeg lov å reise, og så får jeg lov å tale ut Guds ord. Ja. For jeg elsker å be, og det er mange som kaller på meg. Mm. Og det er noe av derfor vi har deg her, for du er en bønnens kvinne. Jeg har tre bønnens kvinner, og jeg må si, jeg sitter jo her som en mann nå, og noen ganger så får jeg tårer i øynene, for jeg møter så mange bønnekvinner, og jeg lurer på hvor er alle bønnemennene. Men du er en av disse bønnekvinnene som jeg møter. Dere ber.
Hva er det med bønn? Det er hemmeligheten i livet. For når man har opplevet at Gud er en realitet, han er den allmektige, han ser deg. Og når det er problemer, når det er glede, når det er livet, så roper jeg bare ut til Jesus. Jeg tenker bare den gangen jeg skulle føde mine barn, så skulle jeg på sykehuset, og så, det var en lang fødsel. Og så ropte jeg, så sier de, nå kommer hodet. Så sier jeg, jeg vil ikke føde dette barn før du har bedt for meg. Så sier jeg, det var hun ikke helt klasse. Jeg vil ikke føde da, sier jeg. Men det er det hjerteropet. Til slutt så sier hun, hvis ikke du får barnet ut nå, så dør det. Så sier jeg, jeg vil ikke føde det barnet før du har bedt. Og det var for noe. For denne kvinne, hun ba en bønn, så fødte jeg. Og så sier hun, efter hun hadde stelt meg og så til babyen og det hele, så sier hun, jeg har vært frelst. I mine unge dager, så jeg var frafallen. Så jeg visste det var riktig. Den bønnens ånd, det minner en om forskjellige ting. Du er avhengig av å be. Så du kjente i ditt hjerte, der du lå i veer og i smerte, så kjente du i din ånd at hun skulle be, og det ble en ledelse for henne til frelse. Så fikk jeg lov å be til frelsesbønn, mens hun sydde meg og ordnet meg. Så mistet vi kontakten. Det var mange år tilbake, 15-16 år, så var jeg til stort stevne i Danmark, oppe i Mariager. Så var det en kvinne som satt og kikket på meg opp. Og jeg tenkte det var uforskammet hvordan hun kunne sitte og se på meg. Og så kom jeg ned til henne. Så sier hun, du fødte det og det årstallet, det barnet, og du fikk meg til å be. Ja. Og du førte meg tilbake til Jesus. Tenkte jeg det. Så hun har lett efter meg. Og det er bønnens ånd. At når det enn er, så minner Herren deg. Så du har lært å lytte. Det er sånn jeg har. Denne bønnens ånd er det mange som ser og som også lengter etter å få lov til å motta. Og jeg skal også utfordre deg litt senere i programmet til å være med og be. For jeg tror det er så enkelt at vi ber, så får vi. Når vi ber om brød, så får vi ikke en orm. Når vi ber om fisk, så får vi ikke en stein, eller hvordan det står. Det er Gud, han gir gode gaver. Elin, jeg må ønske deg velkommen nå. Takk. Dere kjenner hverandre fra før, og jeg vet dere har noen gode erfaringer med bønn sammen nå. Ja. Jeg reiste jo til, jeg har bodd 30 år i Danmark, snart. Og jeg har alltid vært en kristen, og kom fra et godt sted litt utenfor Kristiansand, ute i Randesund. Men så møtte jeg min mann og reiste til Danmark. Og det var jo en ødemark, ordentlig sett. Men jeg hadde fått et løfte før vi ble gift der, at Herren skulle alltid lede meg i det tørre land. Og han skulle gjøre mitt liv til en vandrig havet. Så gikk der noen år, fikk to barn, og så ble jeg grepet av panikkangst. Og jeg vet det er veldig mange, når jeg møter folk og ber for folk, enten det er noen sendinger eller noe, det er utrolig mange som har angst. Og jeg ropte til Gud, ja, men har du glemt meg, altså? Jeg orker ikke dette mer. Plutselig en dag, da var jeg nå langt om lenge begynt å få noen samtaler hos min lege. Så når jeg kom hjem en dag, så hadde det vært en dame som ringte til meg. Så det var telefonnummer på en lapp som jeg skulle ringe opp. Så jeg ringte jo, og jeg tenkte, i all verden, hvem er det? Det var ikke et nummer jeg kjente. Så var det en Lise som tok telefonen. Så fortalte jeg jo hvem jeg var, og hun fortalte hvem hun var. Og så sier hun, hva er det med deg? For Gud har sagt jeg skal ringe til deg. Ja, og hun arbeidet i en forretning på det tidspunkt, og så ble minnet om en kvinne. Hun så en kvinne i Løgum Kloster, der jeg bor, som hadde det så vanskelig. Og så sa hun til Gud, jeg vet jo ikke hvem hun er, jeg har jo ingen telefonnummer.
plutselig så sto det foran henne, så kunne hun bare skrive det ned, og så ringte hun til meg. Så har vi faktisk hengt de sammen siden. Og jeg ble satt i fri. Satt fri for angst. Og det er bønnen sånn. Så vi får lov å be foran med hinanden. Så der og da, du får et nummer foran deg, ringer det nummeret, treffer Elin i panikkangst, og du blir satt i frihet. Ja. Det ble ikke momentant satt i frihet, men det skjedde over et stykke tid. Men jeg visste i hvert fall at Gud hadde ikke glemt meg. Hvor mange år siden er dette at dere møtte hverandre? Det er nå, skal vi se, det var jeg tror det må være 25 år siden. Og Gud har gjort mange ting igjen. Hun ber nå om alt. Ja. Jeg sitter med noen bønneevner, og en av de tingene som jeg har sittet med i dag, og Den hellige ånd er jo en, og han taler rett alltid, og han taler det samme. Og i dag så har jeg sittet med dette ordet angst. Dere får tro meg, jeg har sittet, og jeg har skrevet det opp her også, blant mange andre ting. Men det var en av de tingene, den setningen som jeg leste i dag, det var en som var så plaget av angst at det hadde hemmet henne hele livet. Hemmende angst hele livet. Og så ble jeg sittende og se, og så tenkte jeg, skal vi be for dette i dag? Skal vi be spesielt for dette? Men jeg kjenner jo nå at vi skal det. Og en av de tingene som står som sagt her, det er den angsten, og nå skal vi be for det. For jeg vet at det er veldig mange, og det er vår fiende som legger angst og uro og depresjoner på mennesker. Nå skal vi ta noen minutter, og så skal du legge hånden din på hjertet, du som har skrevet inn, men du som ser, og som ikke har vært borte i programmet før heller, og som har angst. Nå skal vi sammen be, og jeg vet at Guds ånd skal sette noen i frihet, for han elsker deg, han elsker oss, og nå skal... Du kan begynne å be, Elin, og så skal vi be en kort bønn hver, som du sier, Annelise. Vi trenger ikke å være 10 minutter, men vi skal be om at Jesus skal sette noen fri fra angst denne dagen. Vær så god, Elin, du begynner. Å, himmelske far, jeg takker deg. Takk for deg, allmektige Jesus. Ja. Takk, Jesus, at jeg vet av egen erfaring at ingenting er umulig for deg. Og Jesus, jeg takker deg for at vi kan løfte disse mennesker opp til deg som er så plaget av angst. Takk at du vil komme til dem og si, min fred gir jeg deg. Og Jesus, takk at du ser den enkelte. Og takk, Jesus, at vi vet at når vi roper til deg, så svarer du. Takk, Jesus, at du vil gripe inn og sette mennesker i frihet. I frihet fra angst og uro og bekymring. Og Jesus, jeg takker deg for at du har satt meg i frihet. Og takk, Jesus, at du vil møte noen i dag. Amen. Amen. Annelise Thomsen, vær så god. Halleluja, Jesus. Ja. Vi takker deg, Herre, at du ser alle dem som er i et mørke, som lider av angst og frykt. Takk at du, Herre, du kom til denne jorden, Herre, og for å tenne et lys. Og du tok all angst og frykt på deg på korset. Du ropte ut, det er forbrakt. Takk at du ser akkurat dette mennesket som sitter der og hører på dette programmet. Takk at du rører ved det, og du fjerner angsten, så din fredens ånd kommer inn. For takk, Herre, du har fredstanker. Ikke tanke om ulykke, men fremtid og håp. Som det står i Jeremias 29:12. Jeg priser deg, Herre, for at du hører denne bønnen. For du har sagt i ditt ord, når to eller tre blir enige om å be det, så vet vi at vi har fått det. Herre, se inn i disse mørke menneskene som lider og er i nød, i Jesu navn. Du setter dem i frihet. Amen. Amen. Annelise Gulbrandsen, be en bønn etter ditt hjerte. Takk for deg, Jesus. Takk for ditt navn, det er større enn angst, Herre. Ja. Ja, takk, Jesus. Å, takk for du er mirakelens Gud. Takk, Jesus. Takk for du løste meg ut fra angsten. Amen. Og da er du også mektig, Herre. Du har løst hvem som helst ut fra angsten. Ja, Jesus. Å, vi ber om helbredelse og legedom, Herre. Ja. Frykten av dommen i seg, står det. Å, men du driver frykten ut, Herre. Takk, Jesus. Å, den fullkomne kjærligheten driver frykten ut, Herre. Ja, og vi takker deg for angsten skal bare vike i kraft av ditt blod i Jesu navn. Jesu navn. Amen.
Amen. Amen. Ja, vi takker deg, Herre. Takker og priser deg, allmektige Gud, at på Golgata kors så bar din elskede sønn oss og angsten, all uro, all depresjon, all tung sinn. Og jeg ber om at du løfter det av menneskers liv i dag som sitter og ser dette programmet. Så ber vi deg ydmykt, gode Hellige Ånd, gå inn i menneskers liv nå og løft angst, uro, depresjon og panikkangst og alt som hemmer. Løs det i det dyrebare Jesu Kristi navn. Ved ditt blod. Amen. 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 Nummerne går over skjermen. Vi skal få litt grann musikk, så kommer vi tilbake slik at du kan få ringe inn. Du ser nummerne der du kan ringe. Du kan sende sms hvis det er mye trafikk på linjen og ikke du kommer igjennom. Så kan du også skrive en mail, skriv brev. Jeg går igjennom alt sammen, og vi ber for det når vi skal løfte det på slutten også fram for Gud, alt som har kommet inn. Vi får litt musikk, og så kommer vi tilbake fra studio. Intet här jag bättre vet än vår Guds barmhärtighet som han uppenbarat har i Jesus Krist. Botten finns i världens hav, ej i nåden Gud och skal. Där finns hälsa, läkedom och hjärtefri. Jag ser det väller fram en flod, det är Jesu röda blod. Nu det strömmar från hans djupa hjärtesår. Själen din det lösa kan giva frid och glädje sann. Det bevarar dig i var stund på livets stig. Stora synden som du bär, Herrens nåd dock större är. Om du går till honom, tillger han dig allt. Ja, över dig han ömkar sig, där du går på syndens väg. Han uppreser dig, hur sjunken du än är. Jag ser det väller fram en flod, det är Jesu röda blod. Nu det strömmar från hans djupa hjärtesår. Ja, själen din det lösa kan giva frid och glädje sann. Så om ditt hjärta sorgset är, om du missförstådd blir här, finns det en som känner all din sorg och nöd. Ja, han som blev Guds offerlam, han tog all sjukdom, synd och skam. Allt han naglat fast vid korset. Jag ser det väller fram en flod, det är Jesu röda blod. Nu det strömmar från hans djupa hjärtesår. Ja, själen din det lösa kan, han ger dig frid och glädje sann. Det bevarar dig i var stund på livet. Så ser det väller fram en flod.
strömmar från hans djupa hjärtesår. För själen din, det lösa kan giva frid och glädje sann. Det bevarar dig i vår stund, på livets stig, på livets stig. Det vill bevara dig i vår stund. Da vi tilbake igjen i studio her på Evangeliesenteret. Vi lager dette programmet fra Beitostølen. Jeg har med meg tre, jeg må si vidunderlige jenter eller damer, eller si hva du vil. Det ikke så farlig med alle. Det tre vidunderlige jenter, ja, vi og det det. Bønnejenter, vi sier det sånn. Og, vi har vårstevne her oppe på Beito, og vi har lagd en bønnesending herfra, en forbønnsending, og det er mulighet til å ta kontakt med oss med de numrene og den informasjonen som går på skjermen. Annelise Thomsen, du hadde noe du hadde lyst til å lese for oss når vi nå er tilbake igjen. Når vi leste om angsten, og når det er som eget nød der ute, med panikk, angst, angst, frykt, frykt for døden, uro, mobbing, og litt av hvert. Og så er det en sang som jeg elsker. Og det står: når livet gjør vondt, hold ut mitt barn. Hold ut mitt barn, for meg er du en dyrbar juvel. Jeg teller alle tårene som renner fra din sjel. Jeg elsker deg, min kjærlighet skal fylle deg med sang. Det håpet jeg kalt deg til skal du få se en gang. Hold ut mitt barn, gi ikke opp. Snart bryter lyset frem. Ja. Mitt øye våker over deg til du er kommet hjem. Mm. I hjertet mitt er det mange rom. Ett er bare ditt. Der inne er du alltid trygg. Du kære barnet mitt, hold ut mitt barn, jeg er hos deg. Når du alene står, jeg leder deg, jeg er ditt lys. Når du i mørket går, min nåde skal beskytte deg. Jeg omgir deg med fred. All din sorg og lidelse er jeg ditt skjule sted. Og akkurat det, Jesus, han er ditt skulested. Han ser deg. Han ser din skulte tårer. Han ser din smerte. Men Herren vil løse deg ut nå. Og hvis vi ber en kort bønn, at Jesus skal komme inn i ditt hjerte. Og det står i Matteus 7,7, bed og I skal få. Så jeg har lyst å be akkurat for deg. Ja. At Jesus skal møte deg. Mm. Og så be. Ja. Halleluja, Jesus. Yes. Takk at du ser akkurat dette mennesket som lider og er i nød. Ja. Takk, Herre, at du frelser. Du helbreder. Ja. Du tenner et nytt lys som dette sang og vers sier, at du har dette mennesket i ditt hjerte. Og takk at din fredens ånd skal komme inn akkurat der det mennesket står, i Jesu navn. Om han sitter i et fengsel, eller er i en sykeseng, eller flykter på gaten, eller hvor som helst, du ser det. I Jesu navn. Amen. Amen. I Jesu navn. Amen. Etter hvert så skal jeg lese opp litt av de bønneemnene som har kommet inn, eller spesielt områdene jeg pleier å gå gjennom det, så skriver jeg opp de forskjellige områdene. Men jeg har lyst til, før det, så må vi få høre litt mer om den historien, hvordan dere traff hverandre. Elin fortalte litt om hvordan du tok kontakt med henne. Jeg må høre det litt fra din side. Hva som skjedde, Annelise? Ja. Jeg var med og ledet en kunstforretning. Og jeg syklet en halv time for å komme til mitt arbeid. Og jeg
har alltid travelt. Alltid. Så, og mens jeg syklet, så får jeg en byrde i mitt hjerte. At jeg skal be for et menneske. Og så sier jeg, nei, jeg har ikke tid. Men byrden ble mer og mer. Og jeg syklet for livet løs for å nå mitt arbeid. Og så kom jeg inn på mitt arbeid. Og det pleier å være utrolig mange mennesker. Så når jeg låste inn, så talte den hellige ånd igjen. Du skal ringe til en kvinne. Så sier jeg, vil ikke ringe. Det var meg, mitt kjøtt. Jeg syntes jeg hadde så travelt. Men så talte den hellige ånd igjen. Du skal ringe. Og plutselig, jeg tror det kom tre ganger, så plutselig så sto telefonnummer rett foran meg. Ja, jeg tenkte, jeg kan finne en blyant. Og så skrev den ned. Men nøden ble sterkere. Og jeg gikk inn på lagerrommet og gikk frem og tilbake og ropte til Herren at byrden den skulle forsvinne. Og akkurat da var det ingen kunder. Så tok jeg løpefart. Det er mitt natur. Jeg skulle ha det overstått. Så ringer jeg. Så var det en mann som tok telefonen. Og jeg ble så skuffet. Og så sier jeg dette her. Har du en kone? Ja, sånn. Hun er ikke hjemme. Og så er hun syk. Ja, sa han også. Sa han ikke ting mer. Så fikk han mitt telefonnummer. Og kjære Jesus, ja. Det var en sånn en byrde. Så når jeg sa pent farvel, så fikk jeg sånn kvaler. Så ropte jeg, Herre, har jeg hørt forkert? Er det mine tanker? Men byrden var vekk. Og så ringer Elin 5 minutter, 10 minutter efter. Og jeg kunne høre på henne, hun hadde gråt, kvalt stemme og sådan. Så fortalte jeg hvordan jeg hadde det, så fikk vi lov å be. Tenkte jeg det. Og efter det så har vi holdt de sammen. Ja. Og vi har fått lov å be mange bønner de sammen efterhånden for mange ting. Også det med evangeliesenteret, Visjon Norge, og som Gud åpner veier. Ja. Og nå sitter dere her, og det er tusener på tusener som ser og som hører det vitnesbyrdene som dere tre nå deler. Og hvis ikke det gir håp det her, så er det forherda hjerter. Da vil du ikke. Men hvis du vil, så skal dette gi håp. For Annelise, det er Annelise Gulbrandsen. Jeg har to Anneliser her, så jeg må ikke blande her nå, men Annelise Gulbrandsen, det er jo ikke alle kirkesamfunn og kristne som forkynner og tror at det finnes helbredelse. Men i evangeliesenteret så elsker jeg jo å si vi tror på en Gud som helbreder. Amen. Og det kan du vitne om også. Du har sett litt av hvert. Amen. Jeg har sett mye. Men jeg bare kjenner, jeg må bare si noe nå som jeg fikk før dette programmet. Mm. Og jeg bare kjenner trykket som på nå i hjertet mitt, og da vil jeg være lydig. Du som sitter der ute, du må lukke døra di. Ja, men jeg har jo lukket mine dører, sier du. Nei, den åndelige døra di må du lukke. Du må lukke døra til verden. Ja. For du vil gjerne ha litt av det som hører Jesus til. Du vil gjerne gå litt på møter, men samtidig så vil du ha noe med det som går der ute. Skal jeg si det? Du kan ikke ri på to hester. Da vil du til slutt dette imellom. Jeg bare sier det, min venn. Du kommer til å miste livet med Gud hvis ikke du tar et standpunkt nå i kveld. Kjære Jesus. Du er nødt til å ta et standpunkt. Og dette har jeg fått fra himmelen. Ja. At du må lukke døra di. Kjære Jesus. For du skjønner, du har så mange inntrykk fra verden der ute. Og du vil så gjerne ha alt med deg av det som foregår der ute. Men hvis du ønsker et liv med Jesus, så må du lukke den døra. Amen. Amen. Og når det gjelder helbredelse, ja, så har jeg opplevd veldig mye, egentlig før jeg ble frelst opp. Jeg ble lam på grunn av urene sprøyter. Jeg lå på sykehuset i Kristiansand. Jeg lå i koma. Jesus. Men så våkna jeg, for jeg hadde foreldre som var kristne. Så hørte jeg en salme som de hadde sagt til meg en gang.
Og det var den. Jeg løfter mine øyne opp til himmelen. Hvor skal min hjelp opp til fjellene? Hvor skal min hjelp komme fra? Ja. Og så tenkte jeg ikke så mye mer på den, men jeg våkna jo da. Ut av den komaen. Og jeg lå med masse slanger og alt mulig. Og så hadde de opp døra, for de holdt på å stelle senger og sånn. Så sier jeg, kan jeg få lov, for jeg så det kom noen med gitarer. Så tenkte jeg, det er sikkert noen kristne mennesker som kommer. Så tenkte jeg det, jeg har lyst til å høre på dem. Så sa jeg, kan jeg få lov til å høre på dem, kan dere ta meg ut? Nei, nei, det går ikke an, sa de. Nei vel, men så hadde de opp døra i hvert fall. Til slutt så ble det sånn at de kunne kjøre meg ut med noen slanger og noe intravenøst. Så sier en dame der, det var en der Betania i Kristiansand som var der, Egil og Arne Solheim og de som var der. Så sier en dame, jeg har fått en salme, sa hun. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Og de kjente det var nok for meg. Så gikk det bare rett inn i mitt hjerte. De kjørte meg inn på rommet mitt. Og så kommer disse menneskene og ber for meg. Og jeg bare kjente, når de gikk, dagen etter, så kjente jeg kunne reise meg opp. I senga, jeg var lam, vet du. Jeg kunne ikke gå. Jeg var blitt lam på grunn av urene sprøyter. Men så kjente jeg bare det at jeg kunne reise meg opp. Og så sier han legen, jeg har sett du har beveget på tæene dine, så nå kan det komme en fysioterapeut og hjelpe deg. Ja. Men det der går bra, sa jeg. Så reiste jeg meg opp, og jeg sto på beina mine, og så begynte jeg å gå. Så gikk jeg ut på gangen, der stod det masse leger. Så kommer en av de legerne som var kristne der inn, så sier han, hva er det for noe som har skjedd, Annelise, med det? Jo, det var pang rett ned, sa jeg. Og nå er det pang bare rett opp, sa jeg. Så jeg bare kjente, så sa han, nå skal du bare øve deg til å gå. Så fikk jeg sånn prekestol jeg skulle gå med. Så var det dagen etter, så var jeg ute på røykerommet, for jeg røyste, vet du. Og så kommer disse her menneskene, Egil og Arne og de. Så kommer de for å besøke meg. Så var senga vekket, så trodde de at jeg var død. Er hun død, sa de. Nei, hun sitter på røykerommet. Så der sa det, så kom de og hentet meg. Men i hvert fall så har jeg opplevd, i min ufreste tilstand, og blitt helbredet, satt ut i frihet, så en kan ikke nekte på at det finnes en Gud. Nei. Halleluja. Halleluja. Å, jeg bare kjenner kraften, jeg er så sterke til. Ja. Og du som lytter nå, nå må du bare ringe inn, så skal vi bare se og få bedt for deg når du sitter der. I Jesu navn. Vi har nåden og bønnen sånn her. Amen. Ja, det har vi. Vi har nåden og bønnen sånn. Og det er så fantastisk, og det er noe av det jeg har i mitt hjerte, som jeg føler Gud har lovt meg. Det skal skje tegn, under og mirakler. Men det tror jeg på. Ja, jeg tenkte før vi skulle, så tenkte jeg neste gang, eller i gang nå, så kom det til å komme med et menneske som at det skal bare stå opp, rett opp. Ja. I programmet. Ja. Fantastisk, fantastisk. Og du som lytter på, og du som har problemer, ring inn med en gang. Så skal vi be så det knager, altså. Du skal bli fri. Ja, og vi fortsetter. Ja, og vi fortsetter å be også. Fantastisk, jeg kjenner at gleden sånn. Jeg må ikke bare si det der ut sånn som jeg kjenner det. Ja. Takk, Jesus. Så det er greit. Takk, Jesus. Dette er så bra. Det er sånn det skal være. Ja, ja, ja. Det er så bra. Vi skal rett og slett gjøre det sånn at nå skal vi ta noen minutter, og så skal folk som sitter hjemme få legge hånden sin på det syke stedet, eller om du vil legge den på Bibelen, eller på TV-skjermen, eller løfte den. På syke stedet. Ja, hva som helst. Så tror jeg nå at vi skal få lov til å oppleve noen sterke under og tegn og mirakler hjemme. Amen. Og hvis du sier det, så kommer det til Salme 103. I min danske Bibel, her står det fra første vers, min sjel pris Herren, alt i meg opphøyer hans hellige navn. Min sjel pris Herren, glem ikke hans velgerninger. Og så kommer det. Han tilgir alle mine synder og helbreder alle mine sykdommer. Han frir meg fra dødens gap og velsigner meg med sin nåde og godhet. Han metter meg med gode gaver. Jeg får min livskraft igjen som ørnen. Halleluja. Og han lader rettferdigheten skje fylles, så de undertrykte
får deres rett. Han åpenbarer sine planer for Moses, også akkurat for deg. Israels folk vitner til hans undre. Herren er barmhjertig og nådig og med tålmodighet og trofast kærlighet. Amen. Amen. En fantastisk salme. Salme 103, en vakker og en nydelig sterk salme. Ja. Før jeg skal be deg, Elin, om å begynne å be litt kort for bønneevnene. Tiden går, altså, jeg skulle lage tre programmer på rad med dere jenter. Og dere må love å komme tilbake en gang og være med på denne bønnesendingen, for dette er jeg til velsignelse. Men før du ber, så skal du også få vitne litt om hva er synet ditt. Jeg må bare si med synet mitt. For en cirka 4 år siden, så var jeg nede og skulle kjøpe nye briller nede i Arendal. Og så sier han, nei, her er det noe veldig galt med ditt syn, sånn. Men vi har en lege her inne også, så du kan gå inn til han etterpå. Så gikk jeg inn, så gikk han, så reiste han seg opp, så sa han, nei, sånn, om 1 år så kommer du til å bli blind, sånn. Så kjente jeg det reiste seg noe inni meg. Så sa han, nei, vet du hva, så er det finere enn meg ikke, sånn. Det er det samme du sier. Så han, blind blir du, sa han. Jeg hører hva du sier, sa jeg. Så visste jo ikke jeg om han var frelst eller noe, men jeg er jo veldig impulsiv, så sa jeg. Kan ikke vi bøyke ned her, sa jeg, og be til Jesus? Så sa han, nei, vi skal ikke gjøre det, sa han. Men jeg skal ringe til sykehus, så du får time meg i gang. Jeg hører hva du sier. Forresten, så i morgen så skal jeg kjøre til Østerbo, og så skal jeg levere en hund bort på Roa. Ja, men du kan i hvert fall ikke kjøre bil, du har ikke lov til det, sa han. Jeg hører hva du sier, sa jeg. Så da nettopp så kjørte jeg, og så var jeg på Østerbo og ble bedt for det. Det var et stort selskap der, og alle ledere var der, og de ba til Gud for meg. Og jeg visste jeg var blitt helbredet, det var ikke noe tvil i min sjel. Så reiste jeg hjem, og så ringer jeg til den legen. Så sier jeg, ja, nå må jeg få en ny time for når jeg helbreder seg. Helbreder seg? Han må huske på at du har en alvorlig sykdom, sa han. Nei, det vil jeg ikke huske på seg. Så sa han det at... du skal få en ny time. Så fikk jeg en ny time og kom ned, så sa han det. Ja, du er blitt mye bedre, men du er ikke helt frisk. Jeg hører du sier seg, men når jeg kom på sykehuset, da er jeg helt frisk, sa jeg. Du skal få lov til å kjøre bil, sa han. Og så var det jeg kom på sykehuset, så reiste professor Nesbakken, heter han, nede i Arendal på øyeklinikken der. Så reiste han seg opp, så sa han, her er skjedd et mirakel. Du er momentant frisk. Tenk deg det. Tenk deg det. Ære til Gud. For det fikk jeg av Herren. Sånn tror jeg skal bare skje. Og du som har dårlig syn nå, du må bare legge hendene på TV-skjermen nå. Ja. Jesu navn. Nå skal jeg kort lese noen områder, så begynner Elin å be, og så ber vi noen minutter sammen. Det er mennesker som skriver inn om store nerveproblemer. Det er ensomhet, det er kreft, det er hjerteflimmer, det er angst som vi har nevnt, det er tungpustethet, det er mennesker som sliter med synet, det er betennelser av mange slag, det er søvnproblemer, det er mage- og tarmproblemer, det er beinskjørhet, leddsmerter, hjertesvikt, stoffskifte, utmattethet, det er forskjellige kløe- og hodebunn og allergier, med hornhinner er noen som skriver innom. Det er nyrer som svikter. Det er ryggproblemer. Tann- og kjeveproblemer. Det er masse relasjoner og ekteskap. Det er en med ankler her som ikke fungerer. En som har slag med blodplater, nakkeproblemer, sosial angst, forkastelse. Og det er noen som roper om å bli fri her. Det er astma, lungeproblemer, ADHD, språkproblemer, lungekreft, menisk, bekkdrev, diabetes, Parkinson. Og da har jeg tatt de viktigste områdene. Jeg har sittet og skrevet det ned som hovedområder. Og du som har hørt dette nevnt, du skal nå legge hånden på et sykt sted, eller du skal strekke den til Herren. Og vi har pekt på Jesus. Ifølge Bibelen så er det det vi kan gjøre. Vi kan peke på Jesus, men det er bare den hellige ånd, og det er bare Herren som kan helbrede. Det kan ikke vi. Men jeg vet at han skal komme nå, for han ønsker å forherlige navnet Jesus. Og det blir gjort når du blir frisk, så blir navnet Jesus forherliget. Og Elin, jeg vil at du begynner å be en bønn etter ditt hjerte, om at mennesker skal få oppleve Guds nærhet og helbredelse. Vær så god. Å, himmelske far, takk at du ser alle disse mennesker som har sendt inn bønnebegjær. Ja. Takk, Jesus, at du ser den enkelte, du ser nøden. Du ser hvordan de har det, enten det er fysisk eller psykisk.
Og Jesus, takk at det står i ditt ord. Vi skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbredt. Og Jesus, takk at du har lovt å løfte opp den som er full av angst og bekymring. Takk at du vil komme til dem, Herre Jesus, med din fred, med din glede. Takk, Jesus, at fra denne dag så skal de bare få merke at de hviler. De hviler i din favn. For ingenting er umulig for deg. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Annelise Gulbrandsen, du fortsetter litt. Halleluja, jeg priser og lover deg, Herre. Men Jesus, mitt hjerte gråter når jeg hører alle disse bønneemnene. Ja, Jesus. Alle de mennesker som roper til deg, Herre, om hjelp, Jesus. Jeg ber deg, jeg kan ikke remse opp alle disse navnene. Men du har registrert det hjemme i himmelen, Herre. Takk for at jeg er registrert hjemme hos deg, Jesus. Takk for at du kommer og rører med hver eneste en av de, Herre. Når de roper det der om brød, så gir ikke du stein, Herre. Men du gir hva hjertet ønsker, Herre. Og vi bare ber, Herre. Vi ber om legedom og helse. Vi ber om frelse, Herre. Og vi ber om utfrielse, Herre. Og vi bare takker og lover deg, Herre. Takk for i dine sår, så har disse menneskene fått legedom, Herre. Og vi takker deg for seieren. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Og til sist så skal du få be Annelise Thomsen en bønn fra ditt hjerte, men den skal også inneholde en bønn om alle som ønsker å motta en bønnens ånd. For det vet jeg ligger i din ånd og i ditt hjerte. Vær så god. Takk. Jesus, vi takker deg for din underfulle godhet og din miskunnhet. Jeg takker deg, Herre, at du har hørt denne bønn om alle de menneskene som lider og er i nød. Takker deg, Herre, at du gjør et mirakel. Du blåser din ånd inn i hver eneste menneske, for du setter aldri noen mennesker i stikken, men du velsigner, du løfter opp igjen og igjen. Din nåde, den er ny for hver eneste morgen. Og Jesus, jeg takker deg at du bleser og gir en ny ånd, en bønnens ånd inn i menneskene, så de har en forventning og ber til deg, Herre Jesus, du som er den allmektige. Takk, Herre, du som svarer på bønn, du som frelser, du som løser, du som utfrir. Takk, Herre, du har sagt det er håp for alle. Som evangelisenteret har dette motto. Det er håp for alle. Det er ennå er det håp. Og jeg takker deg, Herre, at du skaper en ny skapende tro og et håp i Jesu navn. Velsign alt som sker rundt omkring. Jeg priser deg for din nåde over Norge, over hele Skandinavien, i Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Takk for at du har sett på Evangeliesenter TV. Du har fått en utfordring om å lukke døra til verden. Som Annelise Gulbrandsen sa, du har fått en oppfordring om å be om å få bønnens ånd. Fra Annelise Thomsen, og du har hørt vitnesbyrdet til Elin Strømme Andersen om hvordan Jesus helbreder fra angst og setter i frihet, hvordan vi har en vidunderlig Gud. Takk til dere tre fantastiske jenter at dere har vært med meg. Jeg kaller dere jenter, er det greit? Ja. Gud velsigne dere, og takk for at du har sett på Evangeliesenter TV. Vi er tilbake igjen om en uke. Gud velsigne deg.